I og med at vi har en jeg be om å ikke dere som sitter hjemme og ser dette på skjerm, dere regner jeg med sitter, men kjære statsråd, kjære gjester, kjære partnere fra NORCE og Universitetet i Bergen, det er en stor glede for meg som administrerende direktør i Nofima og ønsker velkommen til dette fagseminaret om Aquafeed Technology Center, hvor vi i løpet av de neste minuttene skal få høre litt om hva dette senteret og hva vi kan gjøre. Det dessverre sånn at vi fortsatt preget av korona. Vi skulle gjerne hatt et mye større seminar med enda flere fysisk til stede, men til alle dere som følger oss på skjerm, hjertelig velkommen til dere også. Jeg håper dere får utbytte av det, og jeg har gleden av å da ønske fiskeri- og sjømatminister Odd Emil Ingebrigtsen hjertelig velkommen til å åpne seminaret. God fornøyelse. Takk skal du ha, Øyvind, og kjære alle sammen. Og takk for invitasjonen også til å komme på det her fagseminaret og være med på åpningen av ATC. Dette er nemlig en veldig stor dag, og jeg tror vi kommer til å se i årene fremover at de konturene av de nye mulighetene som vi nå ser åpne seg, vil også bibringe store og viktige resultater i årene fremover. Fordi at det her senteret viktig for å bidra til en utvikling av norsk havbruksnæring videre i rett og enda mer bærekraftig retning. Og skal vi skape vekst i denne næringen, så trenger vi mer kunnskap og mer innovasjon, spesielt innenfor fiskefôr. Regjeringen har veldig store ambisjoner for næringen. Vi har nettopp lagt frem en havbruksstrategi, hvor fôr også er en viktig del av den utfordringen vi må løse for å få til den veksten som vi tror kommer til å skje i årene fremover, basert på at verden har behov for mer sunn norsk sjømat. I dag mye av råvarene i fiskefôr importert, og mye kommer fra landjorda. Og en del råvarer produsert på en mindre bærekraftig måte. I tillegg så forsyningskjedene for råvarer lang, og de sårbare, og råvarene ikke alltid like bærekraftige. Det vi nå i gang med å gjøre noe med. Og vi må bruke mer marine ressurser i fôrproduksjon. Og aller helst fra de rike marine ressursene vi har i våre egne havområder, som stor, og de blant de mest produktive i verden. Med god tilgang på store volum av bioressurser med høy ernæringsmessig verdi, kan vi lage fôr som både bedre for fisken og som gir sjømat som enda bedre for folkehelsa. Vi har gode muligheter til å utnytte biprodukter fra fiskeriene enda bedre, og vi har gode muligheter til å både kultivere fôrorganismer og høste lavtrofiske arter. På det marine området har vi i tillegg kunnskapsmiljøer i verdensklasse. Et resultat av en målbevisst satsing, og ikke minst flinke folk, og lange forskningstradisjoner og kompetente bedriftsmiljøer. Vi ser jo at forskningen åpner nye muligheter, og spesielt både inspirert av det som man får til med å få brakt forskning sammen med næringen selv. Og vi er kommet et godt stykke på vei. Vi har forskningsmiljøer og en fôrindustri i verdensklasse som har gjort en kjempeinnsats for å bringe oss dit vi i dag. Dagens fôr et høyteknologiprodukt. Tørrfôret gir god vekst og forurenser lite, lett å lagre og lett og enkelt å transportere. Vi har med andre ord et solid fundament å bygge videre på. Med ATC så har vi fått et state-of-the-art anlegg, et flaggskip som i kombinasjon med andre satsinger som bioprosesseringsanlegget i Kaldfjord, SFI Harvest, som ble åpnet i mars i år, og ernæringsmiljøet ved Havforskningsinstituttet her i Bergen, og den norske fôr- og fôrvareindustrien, som gjør oss godt rustet til å møte fremtiden. Den pandemien vi har vært igjennom jo for så vidt et eksempel på noe som kom helt uventet på de aller fleste. Det også et eksempel på
Vi ser jo historien at ting som man på et tidspunkt anser som umulig, likevel viser seg å være umulig. Og omvendt til poenget her at jeg tror ATC kan være en bit og en flik av den viktige løsningen på å få litt umulige ting mulig, nemlig den veksten vi tror kommer til å skje i årene fremover. Men jeg tenker på hva som ble produsert av norsk laks for 35 år siden. 70 000 tonn i året. Hvis noen før 35 år siden hadde sagt at om 35 år skal vi produsere 1,4-1,5 millioner tonn, så tipper de fleste vil ha sagt at nei, det ikke mulig. Jeg veldig tilhenger av å være optimist og være mulighetsorientert, og har en usvikelig tro på at vi kommer til å finne gode løsninger, og det ser vi konturene av her på ATC. Og pandemien har jo synliggjort at sjømatnæringen og ikke minst havbruksnæringen kommer til å spille en stadig viktigere rolle for norsk og nordisk matsikkerhet og ernæring. Robuste forsyningslinjer av fôrråvarer og størst mulig bruk av råvarer produsert nasjonalt eller i vårt nærområde er en del av denne matsikkerheten. Og det derfor viktig å styrke kunnskapsgrunnlaget om produksjon og forsyningskjeder for sånne råvarer. I dette perspektivet så vil ATC kunne bidra til norsk og nordisk matforsyning, og da særlig på sjømatområdet. Og senteret vil også være et godt verktøy for å bidra i den internasjonale kunnskapsallmenningen. Noe som helt i tråd med intensjonene for FNs internasjonale havforskningstiår. Tilgang til state-of-the-art forskningsinfrastruktur som her, gjør i tillegg de norske forskningsmiljøene til attraktive samarbeidspartnere for ledende internasjonale forskningsmiljø. Dette bidrar til å løfte vårt forskningsmiljø til forskningens elitedivisjon. Sist men ikke minst, er nærhet til en sånn infrastruktur et viktig kriterium for internasjonale selskap som vurderer lokalisering av forskningsenheter, hovedkontor og prosessanlegg. Og ATC og tilknyttet forskningsmiljø vil derfor kunne bidra til å trekke kapital og bedriftsetableringer til Norge, og det vil vi trenge i tida som kommer. Kjære alle sammen, og til dere som sitter og ser på skjermen, det her senteret setter Norge på kartet og viser det internasjonale forskningsmiljøet at vi en sterk pådriver for å drive havbruksnæringen videre i en mer bærekraftig retning. Vi definitivt med og på også på dette området. Norge etter min mening verdensmester i bærekraftig forvaltning av både villfanget fisk og også når det gjelder bærekraftig forvaltning av havbruksnæringen. Og vi skal fortsatt være verdensmester og i verdensklasse i årene fremover. Så riktig lykke til. Jeg gleder meg veldig til å se resultatene av det vi allerede ser konturene av i årene fremover. Tusen takk. Skal du ha gode ord? Vi fortsetter med Åge Oterhals. Han seniorforsker i Nofima og leder instituttet. Vær så god, Åge. Da trenger jeg litt hjelp av dere der oppe for å finne ut av hvilken katalog jeg skal lete i. Nei, det fant jeg. Hvilken av de det? Det målet av visjonen. Ja, det jo feil. Det jo feil. Sånn. Da kjører vi mål og visjon. Ja, takk. Ja, mitt navn Åge Oterhals. Jeg skal si litt om visjon, mål og finansiering av ATC. Ting tar tid. Vi må tilbake helt til 2014, da vi søkte Norges forskningsråd mot utlysning nasjonal satsing på forskningsinfrastruktur. Vi fikk gjennom søknaden etter andre forsøk, og gikk da gjennom kontraktsforhandlinger og revidering av søknaden i 2015, og kunne endelig undertegne kontrakt i midten av 2016 med oppstart på høsten 2016. Det har tatt 5 år, til der vi står i dag.
Vi har investert i 34 utstyrsenheter i løpet av disse årene. Totale budsjettrammet for ATC på 33,9 millioner kroner, hvorav 27 har gått direkte til innkjøp og installering av utstyr. Forskningsrådet har bidratt med 2,8, egenfinansiering med 0,6 og Sparebanken Vest med 0,5 millioner kroner. Så rett en stor takk til disse finansiørene for den støtten som er gitt til etableringen av infrastrukturen. ATC har også bygget videre på eksisterende infrastruktur. Bare her i Kjerreviken har vi da egentlig verdisatt det til rundt 40 millioner kroner. Så totalt egentlig verdiene av denne infrastrukturen er langt mer enn det som egentlig er bevilget fra forskningsrådet. Samarbeidspartnerne i prosjektet har vært Nofima, Universitetet i Bergen og NOS. Til så har vi også hatt en faglig støttespiller ved Sandra Hill fra Universitetet i Nottingham. Prosjektgruppen har vært foruten meg, Tor Andreas Samuelsen, Odd Helge Romerheim, Nils Kåre Birkeland, Svein Are Mjøs og Dorin Kleingris. Så mange takk til disse for godt samarbeid i løpet av disse årene. Visjon og mål for senteret er definert som følger. ATC vil adressere utfordringer innen den sirkulære bioøkonomien gjennom etablering av et state of the art innovasjonssenter for forskning og utvikling innen fermentering og dyrking av mikroalger, prosessering av bioressurser, ekstruderings- og tekstureringsteknologi, karakterisering av ingredienser og teksturerte produkter for å møte fremtidige behov for bærekraftig matproduksjon. Og det skal vi da gjennomføre, eller ha på vei gjennomføre, bør etablere fire enkle forskningsplattformer eller pilarer. Det ene innenfor bioprosessering som går på fermenteringsteknologi og dyrking av alger. Vi har prosessteknologi som går på fremstilling av ingredienser, ekstruderings- og fotteknologi, analytiske metoder knyttet opp mot karakterisering av ingredienser og fôrprodukter. Derfor hører mer om disse temaene da på de kommende foredragene. Vi kan også sette dette inn i en verdikjedetilnærming, hvor ATC dekker verdikjeden fra produksjon av råmateriale i form av alger og encellebiomasse. Prosessteknologi som dekker produksjon av ingredienser, enten det er farmerin, plante, alge, animalsk eller encellebiomasse. Vi har ekstruderings- og fotteknologi, og videre da karakterisering av produkter, og anvendelse av dette da inn mot fôringsforsøk. Vi jobber med mange tverrfaglige prosjekter, og samarbeid med andre infrastrukturer er svært viktig. Vi vil da trekke fram de siste årene, samarbeid med NAM, altså Nasjonal Algepilot på Mongstad. Vi har NBOC, Norwegian Center for Bioprocessing and Fermentation, som er under etablering i Stavanger. Vi har Terra Teaching and Research Center ved Universitetet i Liège. Vi har BioTep, Nasjonal Facility for Marine Bioprocessing. Og vi har NRP, Norwegian NMR Plattform her i Bergen. Forskningsrådet ser det som stor viktighet at disse infrastrukturene utnyttes. Og vi blir hele tiden målt på kapasitetsutnyttelse. Jeg kan si i dag at alt utstyr som er kjøpt inn, det er eller planlegges tatt i bruk på finansierte prosjekter. Deler av infrastrukturen er faktisk allerede i perioder nær 100% utnyttet. Men det er klart at vi har fortsatt ledig kapasitet. Men det har vært en underliggende egentlig strategi i ATC at vi har satset på å kjøpe inn utstyr med generiske teknologier, samt også at de har en næringsmiddelkvalitet. Og dette gir oss nye muligheter for økt utnyttelse gjennom forskning innen nye felt. Og det er da spesielt da på mer høykostprodukter inn mot næringsmiddelsektoren og funksjonelle næringsmidler. Så takk for oppmerksomheten.
Naturen rik på råvarer som alger, insekter og planter. Industrien ønsker å skape verdi av råvarer som dette, for å gjøre dem egnet som mat for fisk, dyr og mennesker. Det kan vi i ATC hjelpe dem med. Bioprosessering handler om å bruke mikroorganismer eller enzymer i behandling av ulike råvarer til andre produkter, som for eksempel protein og oljer. Ta for eksempel mikroalger. Her på NORS og Universitetet i Bergen jobber vi med å dyrke opp store mengder mikroalger og finne ut hvordan vi kan bruke dem som en ressurs til mange forskjellige produkter. Mitt fagområde er mikrobiell bioteknologi, som også omfatter fermentering. Fermentering er prosesser der ulike typer råstoff blir omdannet, brutt ned eller blir konservert ved hjelp av mikroorganismer som bakterier eller gjær. Råvarene som vi tar inn i bioprosessen ligger lavt i næringskjeden, eller de kan være sidestrømmer for en annen produksjon. Med høyt innhold av proteiner, fettsyrer, vitaminer og pigmenter er det mange muligheter for hva alger kan brukes til. De kan brukes i mat, i kosmetikk, fôr og kjemikalier. I ATC har vi utstyr og kompetanse til å utforske disse mulighetene med industrien. Vi har isolert forskjellige alger fra fjordene og havene rundt Norge. Vi prøver å finne ut hvordan de kan dyrkes best, ved hvilken temperatur, hva slags næringsstoffer. Kanskje vi kan bruke avfallstrømmer som næringskilde, for eksempel karbondioksid fra røykgass. Først gjør vi det som her i liten skala. Og når vi er fornøyde med prosessen, skalerer vi opp til storskala i Nasjonal Algepiloten Mongstad. Der optimaliserer vi prosessen videre under semi-industrielle forhold. Biomassen vi produserer høster vi og fryser nett. For at industrien kan bruke algene som næringsmiddel, må det prosesseres videre. Prosesserte alger har gitt gode resultater i fiskefôr og brød, for eksempel. Algene kan også dyrkes i en fermenteringsprosess. I vårt laboratorium utvikler vi fermenteringsprosesser som industrien kan ha nytte av for å gi sitt råstoff de egenskapene de ønsker, som for eksempel holdbarhet, smak eller volum. Eller vi kan produsere diverse nedbrytningsprodukter av råvarene. I våre småskala bioreaktorer kan vi teste ut fermentering av biomasse for industrien, med for eksempel ulike temperaturforhold, pH-verdier, oksygennivå, og ikke minst viktig, med forskjellige mikroorganismer som kan utføre forskjellige typer fermenteringsprosesser. Vi har allerede forsøkt å bruke fjær fra kylling til produksjon av proteinrike produkter som har stort potensial til bruk i fiskefôr. Vi bruker dataene fra pilotanlegget for å vurdere både økonomisk og miljømessig bærekraft. Derfor bidrar bioprosessering i ATC til en mer bærekraftig matproduksjon. Den som tutt. Ja, takk for introduksjon. Skal vi se. Ja, der kom det. Så den presentasjonen overlapper jo litt med denne filmsnutten vi så da. Men jeg skal fortelle litt om hva vi har av utstyr, eller har fått av utstyr på Institutt for biovitenskap, og litt hva den kan brukes til. Så restråstoff kan jo være mange forskjellige ting. Det kan være marin opprinnelse, det kan være slakteavfall, avfall fra fjærkre, eller fra planteriket. Hva er egentlig fermenteringsprosess da? Jo, i prinsippet så skjer fermenteringsprosesser i en bioreaktor eller en fermentor. Så en mater da inn for eksempel restråstoff pluss mikroorganismer som skal delta i denne prosessen i denne bioreaktoren, og så lar en da nedbrytningsprosessen eller omdanningsprosessen
skje under kontrollerte betingelser. Så en kan da kontrollere nøye for eksempel temperatur, pH, oksygennivå. Og så gasser en også gjerne da bioreaktoren, enten med luft eller en annen gass, med eller uten oksygen. Og gassen som kommer ut kan en så analysere for sammensetning for å få et bilde på hva som skjer inne i reaktoren og hvor aktivt denne prosessen er. Produktet kan da være for eksempel delvis hydrolyserte komponenter. Det kan være makromolekylære produkter eller molekylære byggesteiner. Så de to øverste er jo da ofte egnet som et utgangspunkt for fôrtilsetning. Mens byggesteiner og makromolekyler kan ha mange ulike andre anvendelser. Så litt om kjerneutstyret som vi har på bio. Vi har da skaffet en såkalt solid state, eller fast fase bioreaktor, og en væskebasert, en klassisk type bioreaktor. Og disse er da koblet til et gassanalysesystem i midten, som kan overvåke eller monitorere effluxgasser. Denne solid state fermentoren, på norsk så blir det fast fase fermentor. Det er en ny type bioreaktor der en kan fermentere relativt tørre materialer da, som ikke har så stort vanninnhold. Og en tror da at den typen fermentering simulerer mye bedre de naturlige forholdene ved naturlige fermenteringsprosesser. Så det er et spennende utstyr å ta i bruk. Så den væskebaserte fermentoren, eller submerged, det er en helt klassisk type. Men temperaturen kan da gå opp til 80 grader, så vi kan bruke skikkelig varme, elskende, termofile mikroorganismer i fermentering, i den fermentoren. Så har vi da en TGA-MS gassanalysator, som kan analysere de gassene som kommer ut fra begge fermentorene. Få et bilde på hva som skjer inni der. Ok, jeg skal bare nevne så vidt, og det var også i denne filmsnutten, et prosjekt som, der vi har begynt å ta i bruk dette utstyret. Så vi har nylig startet da, et prosjekt på termofil nedbrytning av keratin fra fjærkeratin. Så dette er et ERANET-prosjekt med deltakere fra England, Frankrike, Sør-Afrika og Kenya. Så vi vet jo at det produseres enormt mye fjærbiomasse, fjæravfall i verden. Det er estimert at det kan være så høyt som 8 milliarder tonn. Men det er forskjellige tall som figurerer ute på nettet der. Det aller meste, i hvert fall 2/3, det dumpes i søppelfyllinger, eller det brennes. Mens en tredjedel, cirka, forsøkes resirkulert med litt ineffektive metoder som involverer varmebehandling og kjemisk behandling. Keratin og fjær er jo et materiale som er rik på peptider og aminosyre, og et godt utgangspunkt for å lage for eksempel fiskefôr. Vi har vært så heldige at vi har isolert en del bakterier som veldig effektivt bryter ned fjærkeratin. Så dere ser her da at dette er et forsøk som er gjort i serumflaske, så vi tilsetter en fjær, og den brytes så å si fullstendig ned etter 3 dager. Og denne bakterien den vokser da optimalt ved 65 grader, så prosessen går ved 65 grader. Kontrollen til høyre det er uten tilsetning av bakterier, så det er skikkelig biologisk nedbrytning. Så målet til
dette prosjektet er da å etablere en metode for å lage fjærhydrolysat, som da forhåpentligvis kan brukes til ufor eller til gjødsel, og også å forstå prosessene for keratinnedbrytning, som er veldig komplekse og ikke godt forstått. Ja, takk. Takk skal du ha, Nils Kåre. Den neste i denne bolken om bioprosessering er Dorind Kleingruf, som skal få lov til å snakke om mikroalgene, og hun kommer fra Norse. Takk. Ok, så i dag vil jeg snakke litt om mikroalger. Og deres bruk som høyverdig ingrediens i mat og fôr. Noen mikroalger blir allerede brukt, og de blir allerede kommersielt produsert og brukt for eksempel i nisjeprodukter som kosttilskudd eller farge i godteri. Men de er ikke bare interessant fordi de produserer pigmenter og vitaminer og mineraler, men mange produserer også proteiner og olje og for eksempel omega-3-fettsyrer. Så vi vil gjerne utnytte dette potensialet og bruke enda flere mikroalger, og også bruke de som høyverdig ingrediens i mat og fôr. Men fremdeles er det noen utfordringer for å komme til denne bulkproduksjonen. Og først og fremst er det produksjonskostnader, de må ned. Og det kan vi gjøre for eksempel ved avl eller optimalisering av produksjonsprosesser. Også omfang av produksjonen må gå opp. Nå til dags blir det kanskje produsert 40 000 tonn i året i verden, og det må gå opp flere hundre ganger for å kunne konkurrere for eksempel med sojaprotein eller palmolje. Samtidig må vi også jobbe med markedsutvikling, og hvis vi har produsert denne mikroalger, hvordan kommer vi til å produkter? Og vi må vise at disse produkter at de er like bra eller enda bedre enn de andre produkter som vi vil gjerne konkurrere med. Og vi må vise at vi er bærekraftig, ikke bare økonomisk, men også miljømessig. Så det er nettopp det hvor vi jobber med, og er nå i ATC kan vi jobbe helt fra mikroalger til produkter. Og ved Norse Universitetet i Bergen jobber vi mest med algene. Hvilke algene? Kan vi forbedre algene med prosesser? Kan vi optimalisere prosesser? Kan vi integrere de med andre produksjonsprosesser? Kan vi bruke avfallstrømmer, like som Nils har nettopp snakket om? Og kan vi bruke disse avfallstrømmer som næring for mikroalger, for eksempel? Og det gjør vi i mange forskjellige prosjekter, ofte veldig tverrfaglig. Så Aquafit Technology Center har tillått oss til å styrke for infrastruktur, så nå kan vi dyrke helt fra milliliter opp til semi-industriell skala ved algepiloten i Mongstad, hvor vi produserer i flere tusen liter. Og så kan vi optimalisere prosessen, vi kan sammenligne for forskjellige alger, forskjellige næringsstoffer, vi kan demonstrere for utviklede prosesser og produsere nok biomasse til videre forsøk, for eksempel. Så her er noen eksempler fra hva vi har jobbet med i de siste årene. Her på venstre side ser vi at vi har isolert en lokal alge, som dere kan se her, fra Puddefjorden her utenfor i Bergen. Og vi har utviklet prosessen, og vi har lykket at vi nesten doblet effektivitet, dyrkingseffektivitet. Og det har vi gjort for eksempel med forbedret gjødsling, med forbedrede prosesser, med for eksempel temperaturkontroll, hvor ofte vi høster, hvor mye vi høster, og alt sånne ting har gjort for at produksjonen har blitt mye bedre. Og vi har optimalisert ikke bare for våre lokale alger, vi har også jobbet med noen andre kommersielle alger, eller alger fra industrielle partnere, og vi har utviklet prosesser som dere kan se for eksempel på bunnen. Og vi har ikke bare optimalisert prosessen, men vi har også jobbet med å produsere denne biomassen. Og vi har produsert tonnevis av biomasse som vi har levert mest til Nofima her for å jobbe med prosessering og fiskeforsøk, for eksempel. Så med det, tusen takk for oppmerksomheten. Og takk. Da tror jeg vi skal få en liten hilsen fra en av brukerne.
Forskjellige råvarer, som insekter, tang, alger, fiskeslo og avskjær, trenger betydelig prosessering for å kunne utnyttes på en bærekraftig måte. Kunnskap om råvarer og ny teknologi er viktig, og vi i Nofima har innsikt i råvarens komplekse vei til fôr eller mat. Jeg jobber med råstoffprosessering, som er alle prosesstrinn som utføres på et råstoff fra det kommer til oss, og til vi har et ferdig produkt som kan brukes som næringsrik ingrediens i mat eller fôr. Dette kan for eksempel være tørt pulver, et flytende konsentrat eller en olje. I en algeprosess blir algene knust i en kulemølle for å få godsakene ut av cellen. En fisk klarer nemlig ikke å bryte ned celleveggen til algen når den går gjennom fordøyelsessystemet. Vi er derfor nødt til å knuse algene på forhånd før den brukes i fiskefôr. Den knuste massen blir så spraytørket til et pulver. Dette kan vi gjøre både i liten og stor skala. Men tørking av produkter er både energikrevende og kostbart. Da kan vi hjelpe til å finne frem til de mest effektive tørkemetodene for forskjellige produkter. Ofte er en hydrolyseprosess aktuelt å gjøre. Da blir kvernet råstoff, som for eksempel lakseavskjær, og vann blandet. Og vi tilsetter enzymer som klipper opp protein i råstoffet, slik at det blir mer vannløselig. Etter hydrolysen skiller vi den proteinrike væsken fra olje og bein. Vi har også mulighet til å ytterligere rense produktet ved bruk av filtrering, før det spraytørkes til et tørt proteinpulver. Hvordan forskjellige prosesstrinn anvendes, er unikt for hvert råstoff. Og dette kan vi hjelpe industrien med. Når jobben er gjort, kan for eksempel algemelet eller proteinpulveret brukes som en næringsrik ingrediens i fôr eller mat, og være et bidrag til en mer bærekraftig matproduksjon. Det var jeg som tok feil i stad. Vi skal få noen hilsener litt senere. Vi er over på prosessteknologi, og den første som skal frem og snakke litt, det er Katarina Kosolaki. Hun jobber her i Nofima, så vær så god. Nå har dere hørt litt om det som jeg kommer til å snakke om. Så hei, det var veldig kjekt at jeg fikk komme og snakke litt om å jobbe på mikroalge. Og så mikroalgene, som dere har hørt, er det en mangfoldig gruppe av primære produsenter av viktige næringsstoff som essensielle aminosyrer, marine omega-3, stivelse og fiber, vannløselige vitaminer som vitamin C, og fettløselige vitaminer som vitamin E, og så andre pigmenter, for eksempel, som astaxantin, og andre antioxidanter som polyfenoler. Men, som ellers planter har, mikroalger, strukturer laget av cellulose, får støtte og beskyttelse. Men i motsetning til høyere planter, mikroalger som endecellende organismer, så høyere planter er større, og så de kan lage ulike lagringsstruktur, så er mikroalgene, hvis vi skal høste de verdifulle komponentene i mikroalgene, så må vi faktisk knuse hver eneste av de cellene i kulturen. Og så for å utnytte effektivt mikroalgene, så må vi faktisk gjøre, så vi må prosessere den biomassen og de mikroskopiske organismene og åpne alle cellene i en kultur for å frigjøre næringsstoff som skal brukes i fôr eller mat. Så ATC er utstyrt for å gjøre den jobben, så vi kan knuse mikroalger til en kompleks næringsrik slurry. Her. Det får en helt spesiell struktur etter algene er knust. Fra en lettflytende væske blir det en sånn tjukk som maling. Og så kan vi tørke det som dere har sett i pulver. Og så kan vi også produsere fôr.
Og så her ser dere fôr som vi har produsert med mikroalger fra Nors, som inneholder over 30% mikroalger. Så det gjør vi ved bruk av en kulemølle, eller også kan vi bruke for eksempel ultrasonikeringsapparat, og begge er kjøpte med ATC-midler. Så kulemølling er en av de mest kjente og effektive metoder for å åpne celleveggene i mikroalger. Og så effektiviteten av prosessen er avhengig av veldig mange parametre. Og det er da den jobben vi gjør fokuserer på mest. Så den avhenger for eksempel av akseltype, av knivhastighet, kulene, størrelse, type, fyllingsgrad. Det avhenger av algenes ulike form, tørrstoff i biomassen, gjennomstrømningshastighet. Og den optimaliseringsjobben som må gjøres for hver eneste algetype, og vi har allerede bygd ganske mye erfaring gjennom ulike prosjekter, blant annet en mastergrad i en FAR-finansiert prosjekt Alger to Future, så har vi i samarbeid med Nors og andre, mange andre partnere, så har vi klart å knuse mikroalgecellene til over 90% for veldig mange art, og så en del art, og så har vi også klart å knuse algecellene i over 99% for den tetracellemis 20, for eksempel, som er på bildet. Som Dorinda har sagt, så kan vi tørke biomassen når vi får så mye, og så kan vi lage ulike, bruke det til ulike produkter. Vi tester stabiliteten av de verdifulle komponenter av vitaminer og fettsyrer, antioxidanter, og gå videre til utnyttelse av råstoff i ulike produkter. I samarbeid med Nord universitet så har vi for eksempel sett at knusing av mikroalgebiomasse fører til økt fettfordelighet hos laks for to art testet, og så økt proteinfordelelse for en av de to. Og det var ekstruderte fôr som ble testet. Det er fortsatt veldig mye å forske på. Hvorfor proteinfordøyelighet gikk ned på den ene arten og på den andre, er veldig mye som kan være, det kan være grunn på veldig mange forskjellige parametre. Altså det kan være både ekstrudering. Mikroalgene er veldig lite prosessert. Det er komplekst, vi har begynt på, men raffinering av mikroalgene har ikke skjedd. Så det vi gjør er at vi tar en plante egentlig, og vi bruker den hel. Vi prøver å åpne celleveggene og gjøre det som inn kommer ut og blir tilgjengelig for fisken eller menneske. Men vi har ikke prøvd å fjerne mulige antinæringsstoff, så det er en jobb som vil komme i fremtiden, og det må gjøres intensiv arbeid mot det formålet. For det vi ser for eksempel hos fisk er at ofte når vi har litt mer eller så økte nivå av mikroalger i fôret, så ser vi negative effekter. Men vi vet at mikroalgene er stappfulle av gode vitaminer og essensielle næringsstoff, men det kan enten ikke være for mye av, eller så er det andre stoff i biomassen som må fjernes. Så vi har en lang vei foran oss. En annen resultat som vi har sett er at ved knusing av mikroalge, så i den feodactylum art, så fikk vi bedre pigmentering hos laks, både i file, som kan være ønskelig, så fikk vi også gule fisk. Så det med pigmenteringen gikk rett og så inn i skinnet. Så det er også, og det var ikke mer astaxantin i dette fôret. Så det er antioxidantene, det er veldig mye av det. Så blir det slik at det ulike pigmenten som er i fôr eller i mikroalgene, så oppbevares. Og så har vi også brukt biomassen vi har produsert her fra Nord, fra Nors, i ulike produkter, i samarbeid med Nibio, med Volda Høyskole, Universitetet i Lisboa, veldig mange partnere, så har de laget mange funksjonelle produkter, som er for eksempel algebrød,
kakepint, pasta, is. Nå har dere allerede smakt en del. Og så har vi også laget Nibio laget algeøl. Men det er ikke lov å si at øl er sunnere enn ellers, så det er heller ikke lov å si at det er sunt. Men det er veldig, veldig god. Takk for oppmerksomheten. Takk for det, Katarina. Vi skal ha et innlegg til om prosessteknologi. Silje Steinsholm jobber også i Nofima. Og hun skal snakke om et litt annet tema, tror jeg, så vi får se. Skal den komme der, kanskje? Ok. Ja, hei. Jeg skal da snakke litt om muligheter og utfordringer innen separasjon og raffinering av produkter. Så skal jeg da holde meg litt enzymatisk proteinhydrolyse for å begrense det litt. Så dere har jo hørt en del litt om det tidligere. Og vi jobber jo en del med proteinhydrolyse, så det er et fint eksempel. Det her kommer jo frem tidligere, men vi tar jo da ofte avskjær fra fileteringsindustrien og blander det med enzymer og vann. Får vi ut et pulver som da kan gå inn i ulike kosttilskudd eller matvarer. Men denne reaksjonen må jo skje et sted, så gjennom ATC har vi jo da fått kjøpt inn utstyr både til laboratorieskala og pilotskala. Og vi har jo muligheten til å bruke produksjonsskalautstyret på Biotep, da det er jo ikke en del av ATC, men det er fint å ha muligheten. Så vi har i et EU-prosjekt fått muligheten til å virkelig teste denne oppskaleringen, hvor målet var å lage en stor batch med produkter til kliniske forsøk. Men da kunne vi begynne på labben og lage ulike hydrolysater, så vi kunne bare teste næringsinnholdet og se at de så bra ut. Så kunne vi gå opp til pilotskala, vi fikk lage litt større batcher, sendt ut til ulike partnere for andre mindre forsøk, museforsøk og den slags, før vi da gikk til Biotep og fikk produsert den hovedbatchen til de kliniske studiene, som jeg forstod at dere hadde fått smakt på et av produktene der. Etter den reaksjonstanken så får vi en slurry hvor vi må separere vann, grakse og oljefase. Så her har vi på lab mulighet til å kjøre batchvis sentrifugering, mens i pilothallen så kan vi kjøre en trekanter. Og da på begge deler får vi ut den vannfasen, som da i dette tilfellet er hovedproduktet, og vi får grakse og olje, litt avhengig av råstoffet, hvordan fordelingen der er. Men så selv om vannfasen her er hovedproduktet, så har vi jo graksen som inneholder mer proteiner og bein, som kan være en kilde til mineraler. Og så har vi jo marine olje, som inneholder mye omega-3. Og vi har jo muligheten til å raffinere den oljen videre med polering, bleiking, destillering for å fjerne vannrester og miljøgifter. Vi kan ta vannfasen videre. Det ble vel også nevnt i den lille filmsnutten. Så vi kan bruke ultra- og mikrofiltrering til å rense produktet ytterligere. Vi kan fjerne partikler, og vi kan også fraksjonere basert på peptidstørrelse. Så kan vi også bruke nanofiltrering til å få ut de minste komponentene. Sånn som frie aminosyrer eller salter og den slags. Og det har vi jo gjort et ganske spennende studie på i fjor, var det vel, hvor vi da så på hvordan vi kunne bruke denne membranteknologien til å redusere smaken i disse proteinhydrolysatene. Og da var vi jo inne på NMR-plattformen til universitetet, hvor vi så på sammensetninger i produktene da. Videre, for at det skal være anvendelig produktet, så må vi oppkonsentrere og gjerne tørke.
Og den største kostnaden i en industriell prosess, den ligger gjerne her. Så det jobbes veldig mye med å optimalisere det oppkonsentreringstrinnet, hvor vi har litt ulikt utstyr på lab og i pilotskala. Men jo mer vann vi kan fjerne i oppkonsentreringen, jo mindre vann må fjernes i tørkingen. Så det, jo mer vi klarer å optimalisere disse prosessene, jo mer kostnadseffektiv produksjon vil vi da få. Så det var egentlig det lille jeg skulle si om det. Tusen takk for oppmerksomheten. Hei, venner i Nofima. Takk for at dere inviterte oss til å snakke litt på denne åpningen. Det vi veldig glad for. Vi i Norge vil jo ha verdier fra havet, og vi vil leve av dem, og vi vil at de skal skape verdi, altså bedre fisk og bedre mat for mennesker og ernæring, og det vil vi gjerne selge, både til oss selv og ut av landet. Og vi i Aker Biomarin, som fisker krill og har gjort i 14 år, vi har fått masse bra samarbeid med dere, og fått mye bra kunnskap ut av det, som vi bruker når vi skal fortelle de som kjøper krill av oss, hvordan de best mulig kan bruke det, hva de skal se etter, og hvordan de skal skape seg verdier. Alt dette er med på å gjøre oss i Aker Biomarin til et bedre og mer verdifullt selskap. Og vi fisker jo, som dere vet, er veldig opptatt av bærekraft, og at det vi gjør er bra for havet, og at det er godt forvaltet fiskeri. Og vi mener at når vi gjør dette riktig og får det til, og får også verdi ut av produktet og får laget det til både fisken og rekene og hundene og menneskene, så bidrar dere til at vi når vår visjon, som er at vi skaper helse både for jordkloden og for menneskene. Så takk for hjelpen og god innsats videre, og lykke til med åpningen og driften av dette senteret. Etter at en råvare, for eksempel alger, insekter eller tang, er prosessert til et mel, så kommer den videre til oss for å testes. Jeg forsker i Nofima med å finne ut om disse ingrediensene virker i fôr til fisk eller skalldyr. Det er faktisk undervurdert hvor viktig det er at nye ingredienser i fiskefôr kan brukes i en fôrpellet. Og det er ingen selvfølge. Noen trenger for mye vann, noen krever for høy temperatur, og noen lager feil struktur i pelleten. Det er litt som om du har laget en mislykket deig på kjøkkenbenken hjemme. Så hvilke krav skal vi stille til ingrediensene i fôret? Hovedmålet for et fiskefôr er at det må være ernæringsmessig balansert for at fisken skal spise fôret og utnytte det optimalt. Men det må også ha høy fysisk kvalitet, så det kan tåle transport ut til fôrflåtene og tåle utfôring med trykkluft gjennom lange plastrør uten at pelleten knuses. Og det som er komplisert, er at hver enkelt ingrediens påvirker fôrets fysiske kvalitet. Alle disse egenskapene til fôret er vanskelig å få til på en gang, og vi må derfor bruke såkalt ekstruderingsteknologi til å lage fôret. Dette foregår ved at den blandede fôrmiksen varmes og tilsettes vann og damp, før den mates inn i selve ekstruderen. Der kokes og eltes fôrblandingen til en deig, som kuttes opp og tørkes til pellet med luftig og porete form. Disse porene blir så fylt med olje ved bruk av vakuum. Etterpå så må vi teste fôret for fysisk styrke for å se om det er godt nok. Her i Bergen kan vi produsere forsøksfôr satt sammen av ulike typer og nivåer av ingredienser, og finne ut hvordan disse ingrediensene påvirker ekstruderen og den fysiske kvaliteten til fôret. I ATC har vi vært så heldige at vi har fått både ny lab-ekstruder og nye verktøy for å karakterisere ingredienser og fôr. Selve prosessen med å lage fôr er godt innarbeidet hos fôrprodusentene. Men en produsent trenger å vite hvorfor ingrediensene er forskjellige.
Dette kan vi finne ut av ved å bruke de nye verktøyene vi har fått i ATC. Ja, og den som skal fortelle oss enda litt mer om ekstruderingsteknologi, er den samme mannen som på filmen, Tor Andreas Samuelsen fra Nofima. Ja, jeg har kalt innlegget mitt ekstruderingsteknologi navet i bærekraftig fôrutvikling. Jeg skal forklare litt hvorfor. I en ekstruder så formulerer vi ingrediensene til teksturerte produkter. Ingrediensene det kan være pulvere, det kan være våte produkter, konsentrater eller oljer. Og produktene våre det kan være fôr, som vi jobber mest med, men vi kan også lage snacks, frokostblandinger og kjøttanaloger basert på planteproteiner. Men før vi mater disse ingrediensene inn i selve ekstruderen, så må vi formale, sikte og blande de først. Her ser vi vår nye mølle for finformaling av ingredienser. Vi har også andre tilgjengelige møller. Det kan være retchmøller, pilothammermølle, og så har vi også utstyr for å formale våte ingredienser. Vi har også fått oss en ny ristesikt og en blandemaskin, noe som gjør at vi har dette utstyret både i laboratoriet og pilotskala. Og så var det selve ekstruderen som jeg nevnte på filmen. Her fukter vi og varmer vi fôrblandingen vår ved bruk av vann og damp. Så elter vi og koker denne blandingen i en ekstruder. Den ekstruderen består av en eller to roterende skruer. Så den kokte deigen, den ekspanderer vi og former ut av ekstruderdusene og kutter det opp til passelig lengde ved en roterende kniv. Og i ATC så har vi to ekstrudere. Vi har en pilotekstruder og en splitter ny laboratorieekstruder. Står bak her. Og der har vi også vært så heldige å få med kjøledyse, så vi også kan produsere kjøttanaloger på den. Men fôret som kommer ut av ekstruderen, det er jo vått, så det må tørkes. Og det gjør vi med å blåse eller trekke varmluft gjennom produktet. Og her ser vi vår nye pilottørke. Dette er en beltetørke. Men vi har også fått nye laboratorietørker, som gjør at vi kan utføre kontrollerte tørkeforsøk. For høyenergi laksefôr, så må vi tilsette oljen, mesteparten av oljen, etter at pelleten er tørket. Det gjør vi i en coater ved bruk av vakuum. Vi trekker luften ut, blander oljen inn, og så slipper vi luften inn igjen, og da presser vi oljen inn i porene i pelleten. Og i ATC så har vi fått oss en ny coater tilpasset pilotanlegget, og vi har også en laboratoriecoater. Nå skal jeg vise dere noen eksempler for bruk. Og her har vi systematisk endret blandingsforholdet mellom hvetekluten, sojaproteinkonsentrat og mikroalge i dieten. Denne mikroalgen vi brukte, den var høy i oljeinnhold og kan være en bærekraftig kilde til flermettede fettsyrer i fiskefôr. Men det vi så når vi brukte for mye av denne mikroalgen i dieten, så fikk vi for høyt oljeinnhold i dieten, noe som smurte skruen i ekstruderen, og det gjorde at vi fikk redusert viskositet i ekstruderen, og hvis vi ser på pelleten her oppe, så ble de lange, lite ekspandert og hadde fryktelig dårlig fysisk kvalitet. Men hvis dere ser på denne her pelleten i midten her, som er fantastisk flott, den inneholder tilstrekkelig mengde med mikroalger. Så dette forsøket illustrerer litt på at vi kan faktisk bruke nye ingredienser i fôr, men vi må vite hvordan og hvor mye vi kan tilsette. Et annet eksempel, så har vi da byttet ut fiskemel eller sojaproteinkonsentrat med bærekraftig tunikatmel i et fôr. Vi brukte dette som proteinkilde i fôret. Og når vi så da at vi byttet ut fiskemel eller SPC med tunikatmel som proteinkilde i fôret, så fikk vi en veldig ekspandert pellet med porete form. Denne pelleten trakk selvfølgelig mest olje i vakuumcoateren,
men jeg var dessverre litt for svak på styrke. Men allikevel så viste dette her forsøket her at det var mulig å bytte ut mer enn 50% av fiskemelet uten at det gikk ut over den fysiske fôrkvaliteten. Så disse forsøkene de viser at ingrediensene de påvirker både ekstruderingsprosessen og de påvirker den fysiske fôrkvaliteten. Derfor så står jeg inne for at ekstruderingsteknologi er navet i bærekraftig fôrutvikling. Tusen takk. Hi, my name's Andrew and I'm the agriculture manager here at InnovaFeed. InnovaFeed is a world-leading insect producer based in the north of France, but we have some global ambitions. The opening of AquaFeed Technology Center today represents a really interesting and exciting demonstration of the leadership that Norway is taking in supporting innovation within the sustainable aquafeed space. InnovaFeed is looking forward to collaborating with some best-in-class researchers and some of the largest aquaculture feed and technology suppliers globally. One of the interesting and exciting parts of centers like this is the ecosystem of collaboration that they create. Open source research is, I think, an essential part of how we will learn to best utilize and understand the catalog of novel ingredients available to us. We look forward to working and collaborating with a host of people, making the most of the amazing opportunities afforded to us through researchers and companies working around the Aquaculture Technology Center. Thank you. I en bærekraftig matproduksjon ønsker vi å utnytte mest mulig av ressursene. Også det som vi ikke tenker på som mat, som insekter, alger, bakterier og gjær. I vårt innovasjonssenter ATC er infrastrukturen bygget opp rundt fremstilling, kartosering og anvendelse av naturlige ingredienser. Før man kan ta i bruk en ny ingrediens, må vi først dokumentere hvordan prosessbetingelser påvirker egenskaper til produktet, enten dette er i form av et konsentrat, en olje eller et tørt pulver. Vi må også bygge kunnskap om hvordan en ny ingrediens påvirker egenskapene til et formulert produkt eller en blanding. Det er her analyseplattformen kommer inn. Vi har en rekke metoder for å kartosere fysiske og mekaniske egenskaper. Slike målemetoder er viktige for å optimisere prosesser og utvikle kunnskap om hvordan man kan styre en prosess. Det gjør oss også i stand til å forstå hva som skjer inne i en ekstruder, og hva som påvirker egenskaper til et teksturert produkt. Massens viskositet eller seighet spiller en viktig rolle i ekstruderingsprosessen. Det er med på å bestemme hvilken struktur produktet får. I ATC har vi utstyr for å måle hvor seig en masse er, og hvilken temperatur den går over fra en fast til en flytende masse. Vi har også flere metoder for å måle hardhet, og hvor mye mekanisk håndtering en pelle kan tåle før den går i stykker. ATC tilbyr alle standardmetoder som anvendes av industrien på dette området. Fôr til laks og ørret inneholder høye nivåer fett. For å få dette inn i en pellet må den formuleres som en svamp med mange hulrom. Vi kan måle denne strukturen og hvor store disse hulrommene er ved bruk av en CT-skanner. Her kan vi få ut detaljerte bilder av den tredimensionale indre strukturen til pelletten. Kartosering av en fiskefôrpellet omfatter en rekke egenskaper som bulktetthet, evne til å absorbere og holde på olje, vannstabilitet og synkehastighet. For eksempel skal fôr til kråkeboll og reke kunne være flere dager i vann før den går i oppløsning, mens vi ønsker en betydelig kortere tid for fôr til fisk. Disse egenskapene ved fôret kan vi dokumentere. Slik kan industrien raskere ta i bruk nye ingredienser og bli en driver i en mer bærekraftig utnyttelse av naturens ressurser. Da har vi igjen et par innlegg, og det første det er om separasjonsteknologi. Det er Svein Armjøs fra Kjemisk institutt som skal holde det.
Come on. Ja, ja. Kjemisk separasjonsteknologi, og hva vi skal bruke det til, eller hva vi kan bruke det til. Her ser dere en fisk, og vi kan separere denne. Du skal ha kjemisk separasjon. Yes, men det som fasen som beveger seg. Vanlig kan vi samle opp det enkelte stoffet vi ønsker. Det utstyret vi har kjøpt inn gjennom ATC, det er et såkalt semi-preparativt væskekromatografisk system. Det kan gjøre det aller fleste typer væskekromatografi. Skalaen er litt mellomting mellom analytisk, vanlig analytisk skala og vanlig pilotskala. Så det er ikke noe som egner til å produsere fôringredienser med. Det egner til å finne ut hvordan vi kan produsere det. Det kan kanskje gi nok til å gjøre forsøk på cellenivå, kanskje til og med på mus, men ikke i en fiskemær. Men det kan si oss hva dere skal gjøre. Det ligner på en liten varmtvannstank, den er litt mer avansert enn det. CPC, sentrifugal fordelingskromatografi. Ligner mer på industrielle separasjoner enn det den kolonikromatografien gjør. I de tilfellene den kan brukes, er det derfor større sannsynlighet for å kunne lage noe som kan oppskaleres til en rimelig er viktig. Vi kan ta den omega-3-fettsyren som heter DHA. Hvis dere spiser makrell, betaler dere 3 kroner gram for. Dere kan ta noen omega-3, men dere får i mer DHA, dere slipper å spise hele makrell. Hvis dere ikke liker makrell. Så jeg skal ha dette her tilnærmet 100% rent, så blir prisen ekstremt mye høyere. Nå er det selvfølgelig helt meningsløst å spise ren DHA. Men når jeg får isolert molekyler, så kan jeg gjøre andre ting med det. Jeg kan for eksempel modifisere det, jeg kan bruke det som byggestener til andre molekyler. Og det er det som gjør at jo renere stoff blir, jo mer blir det verdt. Andre årsaken er at selve separasjonsprosessen den gir kunnskap om molekylene. Og det kan brukes til å forklare hvordan de vil oppføre seg i andre systemer. Er det vannløselig? Er det fettløselig? Hva skjer om pH endres, for eksempel? Sånne enkle ting som det, men også mer avanserte interaksjoner. Tredje årsaken, og det henger litt sammen med resten av den analyseplattformen. Hvis vi skal karakterisere et stoff,
så må jeg ha det rent. Da må jeg først separere det. Så der kommer også separasjonsteknologien inn. Så, takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha. Siste innlegg er tilbake til Nofima og til den som startet innleggene, Åge Oterhals. Vær så god. Ja, takk for det. Ja, jeg skal si litt om karakterisering av ingredienser og produktegenskaper basert på de analysemetodene som vi har etablert i ATC. De produktene vi jobber med er i form av væske, konsentrat, pulver eller teksturerte produkter. Og behov for analysemetoder basert på de klassiske kjemiske, mikrobiologiske og sensoriske metodene er stort sett dekket gjennom de analyselaboratorier vi har allerede, for eksempel her på Biolab her i Kjæreviken. Så i ATC har vi satt seg på å etablere teknikker som vi ellers ikke har innenfor fysikalske og mekaniske egenskaper til disse produktene. Og da snakker vi om rheologiske egenskaper, pellet-testing, altså fysiske egenskaper, visualisering, vannabsorpsjon og kromatografi, som Svein Mjøs har nettopp vist. En rheologi handler om viskositet, deformering og flytegenskaper. Og vi har da i ATC etablert metoder basert på visko-kvikk-analyser, som egentlig kan måle temperaturer for forklistring av stivelse, også endringer i viskositet som funksjon av en kokesyklus. Phase Transition Analyzer, PTA, har vi brukt til å måle den såkalte glassovergangstemperaturen, også kritisk temperatur og fuktbetingelser for flyt gjennom en dyse. Dynamic Mechanical Analyzer, DMA, kan måle viskoelastiske egenskaper til en fotpellet. Vi har også kapillær rheometri, som da måler viskositeten til høyviskøse væsker. Og powder flow-tester, som måler friksjonen i et pulver, og flytegenskaper til en pulverblanding. Eksempler som vi har brukt PTA-ene, Phase Transition Analyzer, til er endringer av temperatur for flyt gjennom en dyse, avhengig av vanninnholdet i proteinråvarer. Vi har studert egentlig forskjellige batcher produsenter av sojaproteinkonsentrat. Vi har fiskemel, hvetegluten og solsikkemel som brukes i kommersiell fôrproduksjon. Og vi har påvist egentlig ganske store forskjeller mellom disse egenskapene for de forskjellige råvarene. Og dette har også igjen stor betydning for hvordan de oppfører seg i en ekstruderprosess. Når det gjelder pellet-testing, så er det de klassiske målemetodene for hardhet som ofte brukes. Vi har også de klassiske metodene for mekanisk stabilitet. På bildet her er det Doris-tester som industrien ofte bruker. Men vi har også de andre metodene som er i bruk. Ligno-tester, Holme-tester og Matador-tester. Vannstabilitet er, sier noe om hvor lenge en pellet kan være i vann før den går i oppløsning. Vi kan også måle egentlig hvor lang tid det tar å få løst opp pelletten i mage og tarm på fisken, og det har da betydning for fordøyelighet og opptak av næringsstoffer. Pellettesting inkluderer også oljeabsorpsjon og lekkasje. Bildet her viser da porestrukturen i en pellet, analysert med en såkalt CT-skanner. Og det er disse porevolumene som gjør at en pellet kan absorbere store mengder med olje under vakuum-coating-prosessen. Og vi har også utstyr både i forskjellige typer skala for lab og pilot for å teste ut oljeabsorpsjon basert på vakuum-coating-teknologi, og også hvilken grad oljen lekker ut av pellet under lagring. Visualisering er et verktøy som vi har brukt i flere prosjekter. Vi har kjøpt inn en såkalt CT-scanner som egentlig kan analysere den tredimensionale strukturen i en pellet basert på røntgenteknologi. Instrumentet vi har kjøpt inn har en oppløsning ned mot 3-4 mikrometer.
Vi kan få veldig detaljert informasjon om porevolum, porestørrelsesfordeling og hvor åpen denne porestrukturen er. Og dette er viktig informasjon i forbindelse med oljeabsorpsjon og coatingprosesser. Eksempelet her er egentlig hvor vi har studert nivåene av fiskeproteinkonsentrat eller fiskeensilasje, sojaproteinkonsentrat og vann i en fôrblanding. Og viste da egentlig at nivåene har stor betydning for viskositet på fôrmassen før dyse, og også på hvilken grad ekspansjon over dysen skjer, og også porestrukturen på pelletten etter at den er tørket. Annet eksempel på bruk av CT-scanner er studier av beindeformitet i fisk. Bildet her viser til venstre egentlig en normal beinutvikling på sleppefisk, og det til høyre da en larve som har en dårlig mineralisering i beina. Og dette er også viktig informasjon i forbindelse med optimalisering av fôrresepter og ernæring mot forskjellige oppdrettsarter og vekststadier. Takk for oppmerksomheten. Da har vi kommet til veis ende på fagseminaret, men vi skal avslutte med en liten filmsnutt fra tidligere i dag. Vi åpnet senteret, vi hadde besøk av ministeren som dere så i begynnelsen, og han klippet snor, og det skal vi få lov å se som siste del. Takk for at dere har fulgt oss i dag, og så håper vi at vi ser dere in real life, og ikke bare over web snart her hos oss. Takk. Ja, det har jeg lyst på vegne av den norske regjeringen å si at dette er en veldig stor dag for oss. Vi har bevilget veldig mye penger til spesielt forskning på fôrråvarer, og en opprinnelig bevilgning også til startbevilgning til dette senteret. Og satsingen på marin forskning har åpnet veldig mange nye spennende muligheter, og vi er helt avhengig av kunnskap og vitenskap for å kan fatte gode beslutninger og få til bærekraftig forvaltning av både fiskeri og havbruksnæringer. Men så har vi også store ambisjoner for spesielt havbruksnæringer, og en av de mest kritiske faktorene der for å få til videre vekst og levere sunn norsk sjømat til voksende verdensbefolkning er tilgang på fôr til fisken vår. Og ikke minst fôr da med det rette innholdet. Og det er jo det her senteret skal legge grunnlag for. Og det som er kanskje aller mest spennende er jo at man ved å ha en såkalt åpen forskning, så legger man også terskel lavere for at man kan få til kanskje norsk produksjon i større grad av fôr til fisken. Og det synes jeg er veldig spennende. Da blir det her med, jeg tror faktisk det første gang på grunn av korona hadde jo ikke vært så mye snorkleppinger rundt omkring, så jeg tror det første gang jeg får lov til å gjøre det her, og det er jo også litt artig. Så da er det å erklære ATC herved for åpnet, og gratulerer med dagen. Vær så god. Klimaet på kloden endrer seg. Og vi blir stadig flere mennesker som bor her. Hvordan skal vi produsere nok mat til alle, uten å ødelegge mulighetene til fremtidens generasjoner? Havet gir oss mat vi nyter godt av. Men finnes det ressurser vi kan utnytte bedre? Naturen er rik på råvarer som alger, insekter og planter. Hvordan kan vi gjøre dem egnet som mat for fisk og folk? Skal vi utnytte råvarene bedre, trenger vi å forske og lære mer. I vårt innovasjonssenter, Aquafeed Technology Center, tester vi nye ingredienser og utvikler fremtidens fôr. Våre forskere er spesialister på råvarer og fôrutvikling. Vår kunnskap, kombinert med ny teknologi, gir oss innsikt i råvarens komplekse vei til fôr eller mat. Vi bygger bro mellom forskning og industri. Slik kan vi raskere ta i bruk nye ingredienser og bidra til en bedre utnytting av naturens ressurser.
Vårt mål er bærekraftig matproduksjon.